I 2050 trenger verden 70% mer mat enn det vi har i dag. Men for å få til dette må vi produsere mat mer effektivt, tenke nytt og ikke minst spise mer fra havet. Når vi snakker om å spise mer sjømat, snakker vi ofte om å spise mer fisk, men det finnes masse annet snadder havet kan diske opp med. Men hva slags andre arter kan vi spise? Og har det noe å si hva vi velger? I denne episoden vi i Trøndelag for å møte noen av de som driver med oppdrett av arter lenger ned i næringskjeden, og ikke minst se hvordan fremtidens matfat kan se ut. Hva egentlig grunnen til at fremtidens matfat skal være fra, og burde være mer, eller stort sett fra havet? Så havet inneholder jo enormt masse mat. Og all denne maten jo alle størrelser og fasonger, og disse her satt inn i noe som heter næringskjeden. Så næringskjeden det rekkefølgen av organismer som spiser hverandre, og den da delt inn i flere ledd. Og første ledd i næringskjeden det de som spiser eller høster energi fra for eksempel solen. Og det kan være gras på land eller alger i havet for eksempel. Mens andre ledd i næringskjeden vil være da de som spiser graset eller algene i havet. Og et eksempel på det på land kan jo være hare som spiser gras, mens i havet så kan det være små kreps som beiter på alger. Og neste ledd etter det vil da være rovdyr som spiser hare på land, eller kanskje småfisk som spiser krepsdyrene i havet. Og så neste steg igjen da vil være større fisk som spiser den småfisken, før du kanskje da har den største fisken som lander på fatet ditt. Og for hvert av disse stegene i næringskjeden så mister du da 90% av energien. 90%? Ja. Masse. Så du tar med deg da 10% videre til neste nivå. Det betyr at 1000 kilo planteplankton vil kunne gi omtrent 100 kilo krepsdyr, som kan gi 10 kilo fiskeyngel, som kan gi 1 kilo lodde, som igjen kun kan gi 100 gram torsk på fatet ditt. Med andre ord, man får altså mer mat, og vi bruker mindre energi og ressurser hvis vi spiser en art som lavt nede i næringskjeden, sammenlignet med en som høyt oppe i næringskjeden. Eksempler på sånne arter blåskjell, strandsnegl og tare. Jeg har jo vært på Austevoll og spist mange av disse artene, og gir tommel opp for både smak og konsistens. Men alle kan ikke dra ned i fjæren før hver middag. For at dette skal kunne bli fremtidens matfat, må vi kunne produsere mye av det. Da må vi kunne drive oppdrett av råvarene. Det allerede flere som i gang med dette arbeidet, blant annet Magne. Nå sjefen snakker om noe høye tall. Det jo han som sjefen, Magne. Og han 2,4 tonn eller noe sånt. I dag, tror jeg, eller noe sånt. Eller jeg har ikke peiling. Jeg må nesten bare spørre. Ha det. Beklager. Nei, det var transportøren vår, så... Ja, men jeg overhørte. Du sa 2,3-2,4 tonn. Ja. Med hva? Det gryteferdig blåskjell, ferdig pakka. Magne, eller snadderkongen som han også blir kalt, driver med blåskjelloppdrett. De på borti der, ser de. Guttene. Så nå skal vi ut med den båten her nå, ja? Ja. Må vi ha med bensintanken? Ja, ellers så kommer vi ikke langt mer. Nei, det jo veldig energiøkonomisk måte å produsere mat på. Det eneste vi gjør det å arrangere vokseplassene, så gjør naturen resten. Ja, her lukter det blåskjell. Kjenner igjen den lukten der. Så vi henger ut taug, hvor skjellene gror utenpå taugene. Og vi slipper hverken fôring eller gjødsling av det her. Når det gjør sjøen allerede, ja. Så. Hey guys! How long have you been working today? Maybe from 8:30. 8:30? Yeah. And all of this from... You started off with nothing? Yes. That's so much... It's not so much. It's not so much? It's not so much. It should be more. It should be more. Yeah. Magne har drevet blåskjelloppdrett i Rissastrømmen siden 80-tallet, og Norges eldste blåskjellleverandør. På grunn av tidevannstrømmen området spesielt egnet for blåskjell. Så det en tidevannstrøm som veldig grunn, så der stortrives blåskjeller. Og slår seg ned der og filtrerer næringer som strømmer forbi og strutter tar livskraft og blir kjempegod mat. Blåskjell får servert maten han spiser av vannstrømmene, og den består i hovedsak av planteplankton. I snitt filtrerer blåskjell godt over 100 liter vann i løpet av et døgn. Og hver time går inntil 5 liter vann gjennom ett skjell. Det helt rått. Så dette blåskjellmekka da? Ja. Magne har bygget et pakkeanlegg der blåskjellene sorteres og sendes til butikker og restauranter i hele landet.
Her skjer også kvalitetskontroller og fast prøvesmaking, noe jeg får bli med på senere. Men først må jeg klatre litt. Nå er jeg alt for langt oppe. Vi må lenger ned på næringskjeden. Helt ned til nivå 1. Og der finner vi blant annet tare. Vi er nå ute med et industriområde her i Trondheim. Munkholmen er rett ut i havgapet her. Nå skal jeg møte Diogo, som driver med taroppdrett. Diogo, nice to meet you. We are pioneers in Europe doing seaweed cultivation. And we have been developing for the past 11 years a technology for nursery, for sea farming and processing. Seaweed Solutions ble startet i 2009 med mål om å etablere storskala oppdrett av tare. Tare er enormt hurtigvoksende og finnes lengst nede på næringskjeden. It looks amazing. There is no plant on Earth that grows as fast as seaweed. Tareoppdrett er en kompleks prosess og innebærer å høste små tarefrø fra ferdigvokst tare. For å få dette til må Diogo forsøke å etterligne naturen. Dette gjøres på en rekke forskjellige rom. So we go into the first room of the lab. Conditioning room. Is the conditioning room, exactly. What? Yeah. So in this room, the same plants that you have seen outside, they are prepared, they are cut in smaller pieces, and they are placed in these tanks, and we give them autumn conditions. Autumn conditions. Okay, Yes. like September, October. Yeah. It's a lower period of light. So we have 8 hours of light and 16 of darkness. And then the way they are prepared, in about 8 weeks, they will develop seeds. That fast. Yes. And I have some examples for you. This is their seeds. Their seeds That's are here. the seeds. Yeah. In 1 square centimeter of this tissue here, you can release millions of spores. There is some slime. Yeah. It's slightly slimy. So then we know that they are ready to spore release. When it's slimy, it's go time. Yeah. Altså når du må ta på deg labfrakk, da vet du at nå leker vi ikke klubb. Når taren er slimet og klar, tas den opp av vannet og tørkes. Etter at taren så puttes ned i vannet igjen, skjer det en reaksjon, og frøene frigis. Som fot i hanske. Altså det ser jo så kult ut. Det er jo helt, jeg er midt inne i en film nå, føler jeg. Der vi bare skal finne ut om det er noen aliens som lever i blodet mitt. Yeah. Ja, oi! It spins. It has a Oh, pear, yeah. It has a pear shape. Jeg er fast. Etter at frøene er frigjort, plasseres de i et rom uten dagslys. Nå kommer vi inn i Red Light District. What? Oh, is it okay if I scream? Sorry. Yeah. So this room is basically faking the autumn and winter, where there is very few white lights in nature. In this flask, they clone themselves. Oh, So they are just cloning. So the culture is just growing. We can divide one flask and just create 2 others. it's kind of cold here as well inside Yeah. it. So seaweed likes it cold. Og nettopp fordi tare liker kalde omgivelser, er det et stort problem at havet stadig blir varmere. So when the sea rises several degrees, then they don't like it. Yeah. So and then the seaweed is dying. There is a large area in the whole world that we are losing the kelp, the natural kelp forests, and they are very valuable for us, Yeah, for the whole planet. What are we looking at? Diogo? So we are looking at sporophytes. These long shapes are small sporophytes that one day will be 2 meters sporophytes or 2 meters kelp. Also, this is actually the start of the kelp. Yes. Yeah. Det er sånn Pac-Man. Bare ikke. Men allikevel. Okay, these. Some boots. So now we are looking at a room where the seeding has happened some days ago. They have been seeded in this rope, and then now for the next 4 to 5 weeks they will stay here in these conditions, in these tanks, and they will grow until about 1-2 centimeters. And when they are that size, then they can go to sea. And in 5 months, they are the size of us. Yeah. That's incredible. Yes. Yeah.
Så, etter noen måneder i sjøen har taren vokst seg stor og lang, og er klar til å høstes og etter hvert spises. Det er altså en komplisert affære det å skulle drive oppdrett av tare. Men hvordan er det med andre arter? Hva skal til for å starte opp med oppdrett? Jeg møter Tora, som forsker på akkurat dette. Det er veldig lite forskning på snegler før, og også det med oppdrett på strandsnegler, så er det enda mindre forskning. Tora er masterstudent og forsker på strandsnegl. Hun forsøker å finne ut av hva som skal til for at en strandsnegl har det helt optimalt. Så det er veldig nytt mye av det vi prøver på nå. Det er litt sånn skudd i blinde med å bare se hva som skjer og hva vi får til. For når du skal starte opp på en ny art, så er det jo veldig mange ting du må vite rundt hvordan de formerer seg, hvordan skal du ta vare på de unge, hvordan alt de tingene der rundt oppdrett. Og ja, både materialer, hva spiser de, hvordan trives eggene, og alt sånn her så blir man ett steg nærmere å få starte oppdrett på strandsnegl. Så det har vært veldig gøy å ha fått noen gode resultater da. Det er jo jeg synes det er så gøy å vite at det er flere enn meg som har fascinasjon for dette dyret. Jeg har hatt det nå i en uke. Jeg tror du har hatt det litt lenger enn meg, men det er deilig å vite at det er flere folk der ute. Tora sin forskning er viktig for arbeidet til Statsnegl, en bedrift som ønsker å starte opp med oppdrett av strandsnegl i fremtiden. Leder for dette arbeidet er Joakim. Skal vi ta oss og plukke ut et par strandsnegl? Jeg kan jo raskt si at når vi var filmet i Austevoll, så fikk jeg lov til å være med Arne Dønker. Ja. Så vi kokte strandsnegl, men vi snakket ikke noe om det. Og jeg ble veldig forelsket i det. Jeg håper du synes det er greit at jeg spiste det. Ja, det går fint det, altså. Jeg får litt dårlig samvittighet når vi spiser de her, men de er veldig søte. Ja, men de smaker jo også fryktelig godt. Nydelig. De gjør det. Jeg spiste sikkert rottestek. Jeg mener det. Ja. Du driver med strandsnegloppdrett. Hvordan fungerer det? Vi driver ikke med strandsnegloppdrett i dag. Vi driver egentlig med plukking av ville strandsnegl og kråkeboller og andre skjell. Men vi har lyst til å begynne med strandsnegloppdrett i fremtiden. Det er et langsiktig prosjekt som kommer til å ta flere år. Hvor mange år det vet vi ikke, men forhåpentligvis så går det fortere når de får alt de trenger av mat og bra vann. Så det er bare når dette her først, når resultatene er i mål da, så blir det noen naturlig veien til å starte opp. Ja, starte opp med oppdrett. Basert på resultatene som vi får fra den forskningen som pågår i dag. Det er altså flere aktører som allerede er i gang med oppdrett, og fremtidens matfat nærmer seg med stormskritt. Men jeg er jo ikke her bare for å snakke om mat. Jeg skal jo også smake. Jeg er derfor tilbake på Snadder og Snaskum. Og nå er det tid for prøvesmaking. Jeg skal ha tvillingpar, og de skal hete Snadder og Snaskum. Ok, der er den. Ready to go. Bestandig når det er travelt, så slår jeg på gærlig plate. Den hendene her, den blir varm. Ja, det er. Bare noen få, det blir full fart, så jeg trenger ikke å koke opp så mye. Nei, bare akkurat så mye som du ønsker. Her går det unna. Helsikelse! Få fart på den! Rensing. Ja. Så, nå, den her er glovarm. Ja. Sant? Jeg tar av lokket. Ja. Rett oppi, ingen vann. Kraftig varme er supert. Det betyr human avleving av skjella. Herren her er jo levende. Så vi må tenke på dyrevelferd også. Du er jo bare helt fantastisk. Ja. Så da venter vi bare til det bruser opp. 3 ganger. Blåskjella åpner seg helt. Og da er det bare å spise. Og den krafta som kommer, den er jo helt super å lage suppe av. Og ganske bra med pepper, det synes jeg er godt. Da har du snadderkongens favorittgryte. Den er super, altså. Snadderkongen. Ja. Er det deg det da? Det er meg. Ja. Du hørte det på snadderkongen? Ja. Daglig leder blir for kjedelig. King of snadder. Ja. Snadderkongen må det være. Ja. Må passe på at du ikke får damp på linsa. Passe på alt. Full kontroll.
hele tiden. Her. Ja, Og en gang til nå, så tar vi den. så tar vi det. Så de er super. Det, nå hopper jeg i det. Ja. Oh my god. Men dette spiser du hver dag? Ja, det er en del av kvalitetskontrollen og prøvesmak. Og det er så... Og det er varmt. Og bare rett fra. Uff for meg. På pakkeanlegget til Snadderkongen pakkes det og sendes av gårde blåskjell til hele Norge, og det eksporteres til utlandet. Og som alt annet langt nede på næringskjeden, trenger ikke blåskjell fôring. Det sørger naturen for selv. Energirikt og miljøvennlig. Vinn-vinn. Om det er mulig å få med oss litt om blåskjell. Ja, det fikser vi. Der har vi det. Men hva kan vi lage av disse råvarene? Hvordan ser fremtidens matfat faktisk ut? Rett i naien. Jeg tar med meg råvarene til Danny, kokk på Michelin-restauranten Credo. Hallo, Danny. Halla, går det bra? Strandsnegler, blåskjell, sukkertare og butare. Hva kan vi få til med det her? Vi kommer til å grille litt, vi kommer til å dampe litt, og vi kommer til å spise litt grann rått. Jeg gleder meg veldig. Så bra. Så hvis vi starter med strandsneglene. Og det vi skal gjøre i dag, er at vi skal grille dem over en yakitori-grill. Og da får du litt mer av den deilige røyksmaken samtidig som de liksom koker i sin egen kraft, da. Neste er blåskjell. Samme greia. Vi damper det, og vanligvis når du damper blåskjell, så er det mye forskjellige aromatiske ting du har i. Jeg liker bare rent blåskjell. Da får du bare kraften av dens egen væske igjen, og da har du masse deilig du kan bruke kraften til i tillegg. Og det kommer vi til å gjøre i dag. Og så har vi tare, og det jeg har tenkt å gjøre nå, jeg skal grille det, og så skal vi infusere det i blåskjellkrafta da, og lage liksom en annen type dashi. Dashi. Dashi, en type kraft, japansk opprinnelse. Veldig, veldig, veldig gøy. Streng beskjed av Danny av å sitte meg ned og bare vente på å bli servert. Men jeg tenker jo at når du får mat servert av en kokk av hans rang, så må vi gjøre det litt annerledes. Der ja, nå snakker vi. Vann. Og der er han, vet du. Her, vet du. Å, herre min. Wow! Det ser jo helt sinnssykt ut. Sånn. Da har du fått en nudel- og taresalat her, med en dashi laget på blåskjell og mer grillet tare, som vi grillet sammen. Og en salat på alle de deilige råvarene vi fikk fra havet, og litt grann fra hagen. Jeg har ikke ord. Hvis morgendagens matfat kan se ut som det her, så ser jeg for meg at vi har lys tid i vente da. Ja, altså det er jo fantastisk når du kan spise så mye råvarer rett fra havet. Smile, baby. Og ja, det smakte helt sinnssykt godt. Det er bare å glede seg til fremtidens matfat, for det er en ren delikatesse. Og det kommer, for det må det. Å spise lengre nede på næringskjeden er helt nødvendig for at vi skal nå bærekraftsmålene. Og hva bedre måte å avslutte dagen på enn med nebbet full av snadder? Men som alltid, nye eventyr venter. Denne gangen lengre sør, i Oslo. Der blir det en litt annerledes episode. For der skal jeg sammen med Bård finne ut av hva denne reisen faktisk har betydd. Og Havrådet skal svare på alle spørsmålene dere der ute lurer på.